velkommen til dagens episode. I dag det fredag 16. desember. Ja, hva det du pleier å gjøre nå når det nærmer seg jul da? Vi bruker som regel å stå litt på ski og kjøpe ferdig alle julegavene og det da. Så det er litt hektisk, men det er veldig gøy. Ja, det er alltid gøy. Ja, og nå kommer dagens julenøtt. Ja, vi skal lage Ryd Goldberg-maskin, og jeg tror den kommer til å bli veldig bra. Inn i tunnelen, som så treffer denne planken, som aktiverer dominoen. Dominoen treffer den grønne ballen. Ballen treffer stearinlyset, som gjør at tråden begynner å brenne. Når tråden sliter, det slipper den balltreet, treffer den Henke i ræva. Når Henke i dette, går tråden samt denne der eska. Dagens julenøtt, og her har vi da Natalie Fagernes. Ja, du har nå vært med litt i NN. Hva har dere gjort der nå? Nei, jeg er jo NN-ambassadør. Noe som vil si at jeg har ansvar for hele NN-dagen. Så planlagt, jeg har hatt kontroll over NN-komiteen. Ja, egentlig det da. Hatt kontakt med de vi har kontakt med i NN. Så. Høres kjekt ut. Du var i Tanzania. Hva det var dere gjorde i Tanzania? Hovedsaken til at vi for til Tanzania var for å se hvordan pengene ble brukt. De ble jo brukt i fjor til mikrofinans. Så det var jo hovedsaken, men vi var jo også på safari, vi besøkte barnehjem. Og vi besøkte masse mikrofinansbedrifter. Så det var en opplevelse for livet da. Det høres kjekt ut det. Dere har nå vel også laget en liten filmsnutt, så folk kan gå inn og se på nettside. Ja, det har vi. Ja, men det er alt. Ja, da var vi vel ferdige med å intervjue det. Ja. Ja. Tusen takk for at du kom. Ingen problem. Og det var alt vi hadde for i dag. Vi snakkes neste gang.